Hjelp dem opp, hjelp dem opp. Bare ned, vi drar opp! Kom igjen! Over. En over. Kjøp opp! Over. Ditt vei, ditt vei, ditt vei. Skru her, fart. Fart med vannet nå. Du må kaste minst en, ikke sant? Ja. Da kaster du på og vent tilbake på. Yes. Så sparer vi. Så får resten på. Vent tilbake. Jopp. Centimeter der er 25, nei 250 meter på kartet. Okay. Tiden dem der skulle tage tid. 3, 2, 1, go. Go. Yes. 52. 96. Pass det sit foran. Længere frem. Længere frem, Sande. Over ned. Gul pil. 20 sekunder. Blå. Du har grøn. Rød stjerne. Jeg har brun. Den har jeg. Lille cirkel. Gul pil. 32. 31. Halvvej. Jeg har løbet værst til 7. 7, 8, 9, 10. Var det 7, 8, 9, 10? Ja, kig på vores skiver. 30 sekunder. Du har 9. Undtaget. Jeg har 10. Jeg har 8'eren. Jeg har 8'eren. Op til styrstilling. Den kontrol er der 2. 10 sekunder. Klar. Go. Ikke tid. Stille og rolig. Den er